Det er en sondertrener Erik Bakke lager etter en etterfølgelig kamp mot Lillestrøm. Hva tenker du det? Det er jo ikke mye kvile, det er jo i gang at allerede på lørdag mot Koffa. Hva ser du med belastning og treningsmåndag nå? Nei, det er jo en kamp, altså blir det litt sånn tilfell. Heldigvis ikke med en ny kamp på lørdag, så jeg kan snurre på. Men vi har vel hatt batteri innom det er likt for andre laget, så skal vi være og holde alt i lørdag og slå tilbake. Og Det var i grunn av det, så takk skal du ha for å ha viktig å gjøre det.